du er altså 18 år fra Os utenfor Bergen. Ja. Og har fått, du har en fantastisk stemme. Og har fått, ja. Og du har fått strålende kritikker for musikken din. Hvordan føles det? Det føles veldig fint. Det kjempekjekt. Men jeg veldig sånn, alt går veldig fort. Og så løper jeg på en måte litt sånn etter meg selv. Og så løper jeg ganske fort også. Ja. Så du rekker aldri å ta igjen? Nei, så jeg tror jeg kommer... Jeg tror jeg har et bedre svar på det neste uke, kanskje. Ja. Men jeg føler seg litt utenfor kroppen og opplevelse, at det sånn skjer... Ja, det litt sånn. Ja, men det veldig kjekt, da. Du vet hvor du nå? Ja, nå jeg her. Ja, det bra. Det bra.